Kjære menighet, denne gudstjeneste er en ordets gudstjeneste. I våre bønner vil vi takke Gud for at vi har fått Hans hellige ords lys. Det budskap som i dag særlig betones, er apostelordet om at vi ikke må fortape oss i det forgjengelige, men leve i en sann kristen frihet i forhold til denne verdens ting. Derfor innbys vi til å komme til ham som kan gi våre urolige hjerter hvile. La oss alle be.